God morgen! God morgen, og god første dag i høstferien til de som har det. Jeg vet at ikke alle har det. Og god oktober. Ja, herregud, det oktober. Nå det oktober. Det Halloween-måneden! Yes, vi har lagt ut første Halloween-videoen i dag. Ja. Og vi må filme en til senere i dag. Eller vi skal filme to, må vi. Vi skal filme tre. Skal vi? Ja. Ja, det skal vi. Herregud. Hello! Jeg vet hvor jeg skal nå, altså. Ja da. Jeg stoler på deg, jeg. It's all good, som de sier. Men nå jeg på vei til jobbet, skal jobbe til klokka 8. Og så blir det da filming av disse videoene da senere i dag. Person over veien. Person over veien. Da tar vi ned den så ikke det ser ut som vi filmer henne som går over veien. Selv om hun har jo veldig fin kledd også. Tingen at jeg tror på en måte, for jeg tror ikke jeg hadde tenkt det at liksom, hvis noen satt sånn her med telefonen sin. Men samtidig, det kan være fordi at jeg liksom... Ja, er vant til å vlogge og sånne ting, da folk som ikke er vant til å drive og filme seg selv med telefonene sine, kan godt hende og tenke at liksom, hvorfor altså, filmer de meg? Altså det som at nødvendig så ser det ikke ut som du hadde filmet henne, for du holder henne ut på siden. Det ser jo ut som du filmer siden av veien eventuelt. Ja, det sant. Men sånn som når vi kommer i rundkjøringer og sånn, så ser det ut som du filmer de som står der. Ja, jeg driver å filme folk tilfellet de gjør noe gærent. Ja. Det er det jeg driver med. Jo, men altså pappa hadde jo sånn der kamera på bilen. Sånn, ikke dashboard-kamera, er det det du heter? Ja, Robin også hadde vel det. Ja, sånn at du filmer når du er ute og kjører, hvis du skal kjøre langt for eksempel, så kan du filme veien og sånn. Ja. Og det er jo, det er sånn, som pappa sa, at det er jo også litt for tilfellet det skjer noe, så har du det på film, liksom. Ja. Er nå tilbake hos Pia etter at jeg kjørte opp jobb. Vi endte opp med å møte mamma på jobben til Pia. Så har jeg og mamma vært og snakket med de på varmefag om varmepumpe til bestefar. Det gikk veldig bra, super service. De skal komme og se på der vi hadde tenkt at varmepumpa skal være først, og så får vi satt den inn. Det gikk utrolig greit, igjen, super service. De møter oss allerede til tirsdagen for å se, for at vi har bestemt at vi skal gjøre det her mens bestefar ikke er hjemme, mens han er på dagsenteret. Bare for at han blir litt stresset når det skal folk inn i husene som han ikke kjenner og sånn, så da tenkte vi at det kan være greit å gjøre det dagene som han ikke er hjemme. Nå er det kaldt hjemme og sånn, og begynner det bare å bli kjøligere og kjøligere, så nå må vi få satt inn den varmepumpa så fort som mulig, og da fikk vi ordnet litt det. Så var jeg og mamma på Jysk, fordi mamma skulle se på skjenk, og jeg skulle kjøpe meg et blått stretch-laken. Og nå sitter jeg faktisk og redigerer. Det er favorittvideoen vår, og tenkte det at det er jo egentlig strengt at Pia sin jobb, alt jeg får si, og redigerer hovedvideoene, men jeg tenkte at nå er jeg jo her, jeg har god tid. Så nå skal jeg gjøre det, og så skal jeg pusle litt. Ferdig med å redigere videoen, det tok meg faktisk 1,5 time. Så nå er jeg ferdig med det, så da kan jeg gå over til å pusle litt. Kommet ganske langt på vei. Nå har vi bare liksom det forstørrelsesglasset, og så sånn gråe fyllbrikker, som jeg kaller det. Noen med sånne gule blomster på, og så er det noen som bare er sånne grå og streker. Så nå er det bare sånn her pirk igjen da. Puslespillet er ferdig. Jeg står nå på stolen for å komme høyt nok opp til å på en måte prøve å vise hele, skal vi se. Nesten hele kamera. Dette er så bra som det kommer til å bli, tror jeg, men det ble kjempefint. Middagen i dag er noe vi ikke kan vise dere, for det kommer video om det til mandagen, har det vel blitt? Ja. Ja. Det er et Halloween-tema, bare så dere vet det. Fordi at det er oktober, og Halloween er en måned unna, men vi har begynt å forberede oss. Jeg ville bare også ta et lite øyeblikk og snakke om noe som skjedde i dag. Jeg og Guro synes alltid det er veldig, veldig koselig å snakke med dere som ser på videoene våre. Om dere stopper oss på gata, eller om det er meldinger på Instagram og Snapchat og diverse sosiale medier. Det som er at og hvorfor jeg ville snakke om det var fordi at jeg har ikke lyst til at denne personen skulle føle at jeg var veldig avvisende, men det var noen som ringte til jobben i dag for å snakke med meg som ser på videoene våre, og da måtte jeg på en måte bare si med en gang at beklager, jeg er på jobb, så jeg får ikke
snakket med deg. Og jeg er litt redd, for hun sa det, og unnskyld at jeg irriterte deg. Og det var ikke nødvendig, altså det er ikke det at jeg ble irritert, eller at hun irriterte meg. Det er bare at jeg har ikke muligheter til å ta telefoner på jobben, og spesielt, altså, det er ikke greit å ringe meg på jobb. De ringte til jobben min. Det var ikke jeg som fikk en telefon på mobilen min mens jeg var på jobb. Og det er ikke for å være slem, men det er jobben min. YouTube har ingenting med det å gjøre. Og når jeg er på jobb, så er jeg på jobb. Og da kan jeg ikke på en måte snakke med folk som har lyst til å snakke med meg på telefon, dessverre. Så derfor så var jeg ganske kort på telefonen. Men jeg hadde mye å gjøre på jobb, og da kan jeg dessverre ikke snakke med noen om YouTube. Men hvis dere ser oss på gata, eller send oss en melding på Instagram og sånne ting, så er det absolutt, vi elsker å snakke med dere. Det er bare at visse situasjoner så kan vi dessverre ikke. Sjefen din synes nok ikke det er sånn kjempemorsom to heller. Nei. Det er tross alt jobben du tjener penger på, så... Ja, så det passer seg dessverre ikke på jobb. Men det var veldig, veldig koselig at hun elsker kanalen vår og alt det der, men dessverre så kunne jeg ikke snakke med hun når jeg er på jobb. Nesten sånn... Noen flashback-avslutning, det. Hvor stod på sofaen. Ja. Nå tenkte vi at vi skulle... Pia, hvis du fryser sånn, så klær på deg da. Tenkte vi skulle avslutte vloggen nå. Dette er nå siste dagen som jeg sover hos Pia, fordi i morgen kommer Petter hjem. Så da skal jeg bo hjemme igjen, hadde jeg på å si. Det var vel strengt tatt meningen at vi skulle sove hos meg alle disse dagene, men så har vi endt opp hos Pia. Det gjør jo absolutt ingenting. Nei. Det var to netter hos deg. Igjen. Fra fredag til lørdag. Ja, fra lørdag til søndag. Nettopp. To netter hos meg og to netter hos deg. Det passer fint. Yep. Dele på det likt. Viktig å dele likt. Yes. Så nå skal vi gå og legge oss. Som sagt, Pia skal på jobb i morgen. Jeg skal hjem fordi Petter kommer hjem. Han, først så sa han det at han var hjemme sent. Og nå, når jeg snakket med noe sist, så var han hjemme sånn i 2-3 tida. Så det er greit. Så det blir veldig koselig å se han igjen da. Så da sier vi natta, Pia. Natta, Pia. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen. Mwah.